Hei alle sammen, velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes dere dekk, og i dag så tester jeg dekket til Insane. Og han ønsker at jeg skal bruke kjempe, spydnisse, hoggeride piler og nisser, barberer, laker. Er det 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 heter? Laker? Ja, lakerer og minipekka. Så la oss starte kampen. Jeg gjør som jeg alltid pleier å gjøre, det er å ta lykke til. Forhåpentlig så har ikke jeg noen problemer med leggen her. Det er litt usikker, vi kjører så klart. Ja, vi kjører valnisser og spydnisser. Nei, der kom så klart prinsen. Slik. Oi, der legget det. Oi. Det er greit. Beklager for det. Det var de ting som skjer om gangen her. Skal vi se. Tror jeg tenkte ta og bruke den. Og så, når det har gjort, så kan jeg ta og øye ha litt smålegge. Forhåpentligvis så påvirker ikke det klippet mine. Jeg får se når jeg redigerer. Da kjører vi hoggerider, fordi jeg vil at hoggeriden skal komme seg inn. Jeg må si at den heksen er kraftig. Han der er skikkelig spammete når det kommer til kommer til emoter. Hadde det gått an og gjort sånn at du ikke spam, så hadde det vært tingen. Men det går jo ikke an. Sparer jeg litt poeng her, slik at jeg kan sette ut kjempen min. Jeg tror jeg har lyst til å sette kjempen på høyre side, slik at han kan passe litt på venstre side. Så da tenker jeg at jeg kjører kjempe der, med en minipekka der. Han kjører en skjeletthånd, eller hva han heter. Da kom så klart... Nå har ikke jeg nok til å ta ut det der. Det er greit. Skal vi se. Tenker jeg at jeg bare kjører på med piler. Da var den ute. Han tok ikke så mye damage, jeg er glad for det, jeg tenker at jeg da kjører den der. Og så kjører vi minipekka og piler. Nå driver han og rusher venstre side her. Det er greit nok det. Så ser jeg, prinsen er nede. Vi kan ta og time på høyre side, slik. Jeg vet ikke hvorfor han ble så veldig glad der, men det er greit, vi rusher. Greit nok det. Vi kjører hoggeriter på venstre side. Vi ser om jeg er klar å få den. Akkurat ikke. Det er greit nok det. Han kjører prins på venstre, og, nei, høyre side, og hoggeridder på... Hvis jeg nå konsentrerer meg litt nå, så klarer jeg forhåpentligvis å få ut noe. Der kommer så klart piler, nei, skjelett army. Se, hvis jeg setter ut den der, den der. Han skal virkelig ta og pushe høyre tårn. Greit nok det. Ja, han er litt sånn. Det er greit, vi bare kjører på. Jeg ser ikke helt hva han tenker på, så det er... Men, bra spilt. Sånn er det. Jeg er veldig lei av snakkingen, altså alt det der han gjorde. Men nok om det. Så da tenker jeg å ta og prøve et nytt dekk, så la oss teste det andre dekket. Da er jeg tilbake til et nytt dekk, det er It's Vesu. Så han ønsker at jeg skal prøve dette dekket her, som er minipekka, hoggerider, nisser, spydnisse, kanon, ildkule, laker og barberer. Så la oss teste. Nok en gang, lykke til. Skal vi se hva vi får i dag. Vi får jo litt grann her. Han kjører litt spawning dekk, det er greit. Da kjører vi bare med en stiken der. Tenker at du bare... Ah, der kommer... Ah, nå har ikke jeg så veldig mye... Sånn er...
Jo, jeg har litt air attack, men det er ikke mye. Jeg kan ikke skryte av det, det kan jeg ikke. Nå har ikke jeg så veldig mye jeg kan ta ut her. Så jeg tenker at jeg da prøver å gjøre slik. Og så ser jeg hva han finner på. Setter vi kanonen i midten. Han ga en liten tips. Der kommer nissetønne. Så skal vi ta, prøve å få ut de nissetønne. Der gikk kanonen min veldig fort ned. Han har en sånn liten tank. Jeg husker ikke hva den heter, men det er en sånn liten småtank. Nå kommer det veldig mye nisse snart. Han kjører så klart. Han kjører en spawnedekk. Jeg tenker at jeg bare kjører da barberer på venstre side. Han har ganske kraftige der. Nå kommer babydragon. Babydragon er ikke så morsomt å ha. Der kommer den, skal vi se. Hvis vi klarer å time den her riktig, så får... Skal vi se, bare sette ut kanonen. Ok, nå har vi da barberer. Jeg har litt lyst til å... Skal vi se, hvis vi kjører den der. Nå kommer han garantert til å sette ut en sånn der. Ja, det gjorde han med en bomber. Han, ja, han kjører nissetønne der. De var veldig kraftige, det folket der. Det er greit nok det. Skal vi se. Jeg kjører barberer på den siden der, så klart. Skal vi se. Kanon i midten. Der kommer babydragon. Han er veldig glad i babydragon sin. Tar vi lakker der, og så tar vi nissen der, og så prøver vi alt vi kan ved å bare få ned det der ene der. Nei, så klart fikk jeg en aggro på hyttene. Sånn er det. Vi tar ned begge to hyttene. Setter ut en kanon i midten. Vi setter ut en slik en. Og nå går sannsynlig det ene tårnet nesten ned. Tror han får ned. Oh. Akkurat der får han ned. Ja, ja. Bra spilt. Ah, det var close. Det var close. Men, sånn er det. Det gikk jo greit. Det gikk greit. Så takk for meg. Jeg håper dere likte denne her lille Clash Royale-kampen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, for da kan det bli en del av linselysene. Så snakkes vi til en ny Clash Royale, eller en annen video. Ha det bra!